Good morning, ladies and gentlemen. The Norwegian Nobel Committee has decided that the Nobel Peace Prize for 2013 is to be awarded to the Organization for the Prohibition of Chemical Weapons, OPCW, for its extensive work for eliminating chemical weapons. During World War I, chemical weapons were used to a considerable degree. The Geneva Convention of 1925 prohibited the use, but not the production or storage of chemical weapons. During World War II, chemical weapons were employed in Hitler's mass exterminations. Chemical weapons have subsequently been put to use on numerous occasions by both states and terrorists. In 1992-93, a convention was drawn up prohibiting also the production and storage of such weapons. It came into force in 1997. Since then, OPCW has, through inspections, destructions, and other means, sought the implementation of the convention. 189 states have acceded to the convention to date. The conventions and the work of OPCW have defined the use of chemical weapons as a taboo under international law. Recent events in Syria, where chemical weapons have again been put to use, have underlined the need to enhance the efforts to do away with such weapons. Some states are still not members of OPCW. Certain states have not observed the deadline, which was April 2012, for destroying their chemical weapons. This applies especially to the United States and Russia. Disarmament figures prominently in Alfred Nobel's will. The Norwegian Nobel Committee has, through numerous prizes, underlined the need to do away with nuclear weapons. By means of the present award to OPCW, the committee is seeking to contribute to the elimination of chemical weapons. I will now read the statement also in Norwegian. Den norske Nobelkomiteen har bestemt at Nobels fredspris for 2013 skal tildeles The Organization for the Prohibition of Chemical Weapons, OPCW, for dens omfattende arbeid med å avskaffe kjemiske våpen. Under Første verdenskrig ble kjemiske våpen brukt i betydelig grad. Genève-konvensjonen av 1925 forbød bruk, men ikke produksjon og lagring av kjemiske våpen. Under andre verdenskrig ble kjemiske midler anvendt i Hitlers masseutryddelser. Senere har kjemiske våpen vært benyttet flere ganger, både av stater og terrorister. I 1992-93 ble det utarbeidet en konvensjon som forbød også produksjon og lagring av slike våpen. Denne trådte i kraft i 1997. Siden da har OPCW gjennom inspeksjoner, destruksjon og på andre måter arbeidet for at konvensjonen blir iverksatt. 189 stater har nå tiltrådt konvensjonen. Konvensjonene og OPCWs arbeid har etablert bruk av kjemiske våpen som et folkerettslig tabu. Den siste tids begivenheter i Syria, hvor kjemiske våpen igjen er tatt i bruk, har understreket behovet for å styrke arbeidet med å avskaffe slike våpen. Noen stater er fortsatt ikke medlemmer av OPCW. Enkelte medlemmer har ikke overholdt tidsfristen, som var april 2012, for å ødelegge sine kjemiske våpen. Dette gjelder spesielt USA og Russland. Nedrustning er et sentralt punkt i Alfred Nobels testamente. Den norske Nobelkomité har gjennom en rekke priser understreket behovet for å avskaffe kjernefysiske våpen. Komiteen vil med denne prisen til OPCW bidra til avskaffelse av kjemiske våpen. Takk. Thank you very much. På hva måte håper komiteen at denne prisen vil påvirke den prosessen som pågår i Syria?
Well, I, what is important with the... Skal jeg svare på norsk? Ja. Svar gjerne på norsk. Ja. Det som viktig med OPCW og konvensjonen mot kjemiske våpen I denne sammenheng, jo at den nå blitt et instrument for å løse krisen I, I Syria med hensikt på kjemiske våpen, og det kan åpne opp for en bredere løsning for krisen I Syria. Så vi ser her hvordan et multilateralt rammeverk, en multilateral global organisasjon, igjen fremstår som et godt og kanskje det eneste instrumentet for å løse en internasjonal krise. Og derfor blant annet har vi villet understreke denne organisasjons betydning I den nåværende situasjonen. Dere berømmer da denne organisasjonen, Torbjørn Jagland, men hvor viktig har det vært hele tiden dette bakteppet med Syria med sitt hittil enorme arsenale av kjemiske våpen? Ja, for det første så var jo denne organisasjonen foreslått før 1. April, så dette ikke noe som har kommet inn I bildet som følge av bruk av kjemiske våpen I Syria nå nylig. Og komiteen hadde dette på sitt bord helt fra begynnelsen av, som en av de fremste kandidatene. Vi har sett på dette ganske lenge egentlig, og hvis man ser på Nobelhistorien, så har jo Nobelkomiteen med jevne mellomrom kommet tilbake til dette med nedrustning og rustningskontroll. Så det var naturlig at vi nå kom tilbake til dette temaet. Norske styresmakter har stadfestet at Norge som et fåtal land bedt om å bidra konkret I arbeidet med å bli kvittet I kjemiske våpene I Syria, og da ved å vurdere om vi også kan ta slike stridsmidler hit til landet for destruksjon her. Hva mener du Norge bør gjøre? Ja, nå, denne avgjørelsen av Nobelkomiteen ble tatt før dette spørsmålet kom opp I Norge, og Nobelkomiteen har selvfølgelig ingen mening om hva Norge bør gjøre I denne sammenhengen. Vi har først og fremst villet fremheve det viktige instrument som verden har for å kvitte seg med kjemiske våpen. Svært mange land har jo undertegnet avtalen og for et forbud mot kjemiske våpen. Hvilken grad vil denne prisen virke til at det blir enda mer fokus, at det blir enda mer politisk ukorrekt, for å si det veldig pent, å benytte seg av slike våpen eller ha slike våpen? Det noe av vårt poeng med prisen, nemlig å sette søkelyset på at vi nå kan være I stand til å kvitte oss med en hel kategori våpen, masseødeleggelsesvåpen, men det gjenstår litt arbeid. Det gjenstår arbeid med å få noen til å ratifisere konvensjonen, og det gjelder å få noen stater til å overholde sine forpliktelser. Ja, nå... Okay. Thanks for sharing from Reuters. Was Malala Yousafzai discussed as a laureate? And if yes, was Malala Yousafzai discussed as a laureate? And if yes, was her age and her safety a concern for the committee? No, actually, the committee never comments on those who didn't get the prize, simply because we are focusing on the one that has been awarded. There are a number of very good candidates, but only one can get the prize, which doesn't mean that all the other candidates, so to see, have been deleted. Talking generally, would the committee be generally concerned about awarding the prize to a child or a minor? For me, it's not, from a formal point of view, I can only say that we don't have such limitations in Alfred Nobel's will. The only thing he has written, if one can relate to age, is that we cannot give a prize post-mortem. Otherwise, there is no limitation on age or geography, female or male. Personally, would you have some reservation that perhaps one should be treated more carefully when we're talking about awarding the prize to a child? No. In general, I would say that we always think about what effect will a prize
organization that is awarded. We also always have that in mind, of course. Given before, for example, to President, there have been awards given to, for example, to President Obama and other laureates that some people have criticized the committee for having given the award based on the intentions and not the documented results and proven accomplishments. Now, in the wake of thousands of bodies lying in the clouds of chemical weapons in Syria, and given that the organization has just set out to start the work in Syria, do you think that it's a worthy winner? OPCW has not been given this prize first and foremost because of Syria. As I said, it is because of its long-standing efforts to eliminate chemical weapons, and that we are now about to reach the goal, namely to do away with a whole category of weapons of mass destruction. That would be a great event in history if we could achieve that. And that's why we are highlighting this and giving a message to all those who has not ratified the convention and to those who have not honored their obligations under the convention. Please ratify, please honor their obligations, and then we can reach this honorable goal, namely to do away with a whole category of weapons of mass destructions. So this is not only about Syria. Of course, Syria has highlighted the role, the terrible role of these weapons once again, unfortunately. Last month that OPCW drew high attention from international community, but did anyone nominate OPCW before the deadline on 1st of February? Yes. OPCW has been nominated not only for this year, but also for previous years. So this is not a new candidate on our table. And it's not nomination by committee member. No, we never comment on that, but OPCW has been nominated by several also before 2013. How difficult was it to come to this day? Was it easy to reach a decision on OPCW? It is always difficult. It's a huge challenge to do the right thing, of course, but it was not difficult to come to a unanimous decision after the good discussions we had in the committee. What would you call on President Bashar al-Assad to do now? Of course, to honor the obligations he have undertaken. And he has said that he wants to accede to the convention and to the organization. Is the award a way to pressure him into compliance? Of course, it's to all states that possess chemical weapons, and in particular those who have ratified the access, the convention, and therefore have an obligation to do away with such weapons. Yes. The previous prizes has been quite controversial. This must be seen as a quite uncontroversial prize. Did you want some more peace of mind this time? Everybody says that previous prizes have been controversial. Yes, they have been discussed. There are many ways to peace. We have to have in mind that we need many kind of people, many kind of organizations in order to achieve peace. And for instance, one that has been always been sort of targeted as a controversial prize was the one to President Obama. But what happened was, and what we are doing now is actually in line with this, with that. What was the situation? Namely, that the United States had abolished the ABM Treaty that was a cornerstone for the international disarmament and arms control regime. So the arms control regime was about to collapse.
And then Obama came and said, I want to resume negotiations with the Russians on strategic arms and the nuclear shield over Europe. So what he did was to rescue the international arms control regime we have had in the years after the Second World War. And he got the strategic arms control regime, the START agreement. I accept that everybody else is discussing this based on the very controversial politics in the United States, but we have to look at the facts. And now again, we are looking at the facts, and the facts are that we have the opportunity now to do away with a whole range, a whole category of chemical weapons. And this has been one of the most prominent issues, I would say, in the history of the Nobel Peace Prize, namely the highlight, the need for controlling nuclear weapons and doing away with weapons of mass destruction like nuclear weapons and chemical weapons. So this is a long line in what we have been doing during the years. Du skriver i, eller dere skriver i begrunnelsen her at enkelte medlemmer til denne traktaten har ikke overholdt fristen, og det gjelder spesielt USA og Russland. I dette må det altså ligge en kritikk av den tidligere prisvinneren Barack Obama. Dette er en påminnelse til de som har de største lagrene av kjemiske våpen, som har ratifisert konvensjonen om å skynde på sitt arbeid med å kvitte seg med sine våpen, særlig fordi de krever at andre skal gjøre det samme, som for eksempel nå Syria. Så det er en helt klar påminnelse til de som har de største lagrene. Barack Obama fikk prisen for at han egentlig reddet hele det internasjonale rustningskontrollregimet når det gjelder kjernefysiske våpen, og fordi at han ville gjenoppta forhandling på en lang rekke fronter og sammenkalte FNs sikkerhetsråd og fikk vedtatt en resolusjon om at målet skulle være å avskaffe alle kjernefysiske våpen. Det fikk han prisen for. Nå retter vi en oppfordring også til USA om å skynde på arbeidet med å kvitte seg med kjemiske våpen, rett og slett fordi det selvfølgelig også vil være et stort bidrag til å få andre land til å gjøre akkurat det samme. But don't you think that with this the Institute gives a very Eurocentric image? What? It's you are somehow forgetting people who deserve this prize in the South or in the East. Last year was the European Union, now there is an organization which is based in The Hague. I know they work worldwide, but can it give a very, that you are from a very European perspective? No, I will disagree with that 100% because this is not a Eurocentric institution. This is one of the most global institutions we have. Keep in mind, 189 states have acceded to the convention prohibiting chemical weapons. Can you mention any other global convention? This is a global organization. 2 years ago, we gave the prize to two African women and one from Yemen. We gave the prize to Liu Xiaobo from China. And we gave the prize to Barack Obama for the reasons I've said. So this is not Eurocentric, it's global. Yes. Ok. Torbjørn Jagland, kunne du komme bort hit, så tar vi bare direkte. Nei? Ok. Ja, Torbjørn Jagland, du forsvarer hele tiden prisen som ble gitt til Obama, og slik jeg forstår det, nå så begrunner du mye av det. Du ser tilbake til Obama, nedrustningsspørsmålet, og drar dette videre da inn i årets pris, som er kjemisk krigføring. Føler du da at prisen til Obama står enda bedre i den sammenhengen? Altså, siden det blir brakt opp her, så må jeg minne om hvorfor prisen kom. Det synes å være glemt i denne voldsomme
konfrontasjonen i den amerikanske politikken, som alle andre dras inn i også, men Nobelkomiteen kan ikke bli dratt inn i sånne ting som det. Vi må se på fakta. Og selvfølgelig ikke noen sammenheng mellom den prisen og dette her nå, men det en klar sammenheng i at Nobelkomiteen med jevne mellomrom setter søkelys på nedrustning og rustningskontroll, særlig behov for nedrustning når det gjelder masseødeleggelsesvåpen som kjernefysiske våpen og kjemiske våpen. Og du sier også at dere landet ganske tidlig i prosessen på nettopp den organisasjonen som fikk prisen, men også svært mange andre gode kandidater. Var dette da et lett valg for komiteen? Ja, jeg vil ikke si at vi landet tidlig, men jeg sier at vi hadde ikke behov for noen ekstra møter, og det utkrystalliserte seg vel at dette var en veldig god kandidat, og at vi til slutt kom fram til det i full enighet. Are there some persons that you really want to highlight in this fight for destruction of chemical weapons? No, I don't think I will do that right now. It may be, but now we are giving this prize to the organization and to the convention behind it. And probably we see some persons that we need to commend and salute. Honorable Torbjørn Jagland, the great pleasure to get the message. But I have two questions. One is the Norwegian people, through the opinion polls, can decide this Nobel Peace Prize, because some people say that is most appropriate, or the international audience can vote for the opinion poll. What do you think about that? Another question is, in Sri Lanka, Tamil people are fighting for more than 60 years. The Gandhi policy leaders in TNA, Mr. R. Sambandan, is the most appropriate person in Sri Lanka. Do you think that you will consider person from the Tamil community? Well, first of all, the Nobel Peace Prize can never be decided by a poll, neither here in Norway or worldwide. The committee is doing its work according to the will of Alfred Nobel. And actually, I don't think that the polls always look at the facts. Although, I mean, there is a difficulty nowadays that there is one reality created up there by the media, and there you have, then you have one reality down on the ground. And we have to look at what is going on the ground, and not kind of things that are created by polls and a dynamic between polls and the media all the time. Jagland, hvem det nå som skal motta denne prisen på vegne av organisasjonen? Det klart? Nei, det må jo være opp til organisasjonen. Organisasjonen har en generalsekretær. Organisasjonen har en eksekutiv komité som har et formannskap. Og i denne eksekutivkomiteen sitter forresten Norge, har jeg fått opplyst. Som ikke indikerer at det landet skal motta prisen, men jeg bare orienterer noe om strukturen på denne organisasjonen. Ja. Ok. That's it. Thank you very much. Yes.